slags sånn V. Da ser vi Vaka har 77 big blinds, 47 millioner, og NS har 47 big blind, 28 millioner. Det blir spennende å se dynamikken nå. Jeg tror NS var litt var på akkurat disse premiesprangene, og som du påpekte, nå er han garantert drøyt 750 000 norske kroner. Og det hjelper, for det var et stort sprang, som du sa, fra tredje til andreplass. Og er vi i gang allerede? Trodde kanskje vi kom til å få en bitte liten pause, men nei da, her skal det spilles. S-knekt for NS. Veldig sterk hånd, heads up. Absolutt. Monica Vaka er jo norgesmester i heads up. Det vet mest sannsynlig NS. Det er jo litt utsiktende det også. Ja, og hvis han ikke vet det, så hvis jeg hadde vært Vaka, så hadde jeg fortalt om det. Jeg er faktisk norgesmester i heads up. Og ble det for to år siden på Gardermoen. Får vi se strategien til NS. Ja, han limper inn med S-knekt, begynner headsupen på den måten. Monica Vaka har dameknekt, og hun sjekker. Headsup er jo det som, når man spiller poker, man får ikke spilt det så ofte når man spiller turneringer. Og det kan godt hende at det er mange som sitter og øver på dette hjemme, men dette her er noe man må følge med på hvis man har tenkt å vinne turneringen, hvordan disse to spiller nå. Og der treffer Monica Vaka dame. Hun gjør det, har nå beste hånd, var dominert før flop. Hun har sjekket. Enig spyr 1 million, rast syn fra Vaka mens hun stekker opp sjetonger. Konge på turn. Enes med flørta, med royaldrag nå. Oi. Så både flush og striddrag. Vaka sjekker. Hvis det kommer ruter 10 nå, så har jo Vaka også straight. Ja, det kan fort bli dyrt for henne da. Her byr sånn som 3 millioner. Ja. Tungt bud fra Enes. Vaka er fortsatt best. Det var et overkort til hennes par, men hun syner. Og en femmer på river, den er blank. Vaka fortsatt best, hun sjekker igjen. Skal Enes fyre en kule til? Nei, han gir opp. Første stikk til Vaka, en pott på 9,8 millioner, betyr at hun er oppe på 51 millioner. Enes nede på 24. Men det er klart, altså nå den railen, det kan være med på å påvirke Enes litt, at han føler at det er meg mot røkla. Litt avhengig av hvor mange han kjenner her nede, men det er litt ensidig, jeg er enig med deg. Men nå er det viktig, altså det er sånn med railen også, de er, må være sportslige når det kommer til akkurat dette her, og heier på Vaka når hun vinner hender, det er helt greit. Men alt annet, det er ufint. Man skal ikke juble for mye over, ja, i visse situasjoner. Hvis for eksempel Enes blir dratt ut eller noe sånt nå, da skal de holde den jubelen til et minimum hvis det er en showdown og sånne ting. Ja. Selv om det betyr, selv om utdragningen betyr, altså er avgjørende, og den de heier på blir norgesmester? Eller er det et unntak fra reglene? Ja, jeg tror det blir vanskelig å holde igjen, for mange blir så glad da, og det er jo ikke, det er klart, blir han dratt ut stygt, så går det an å vise litt respekt og gi det noen sekunder i hvert fall, og gi han litt medfølelse, og så kan man ta det seiersjublet etterpå. Nå, Vaka, hun kan potensielt være heldig med situasjonene, for hun har toppar på knekt 9-2, Enes med treff på nieren. Byr 800 000 her, Vaka, etter at Enes sjekket. Her er situasjonen hvor Enes må syne en gate. Han vurderer hva som skjer på senere gater. Men han kan jo fortsatt vinne. Nier gir ham tress. Syver to par. S er ikke noe hjelp. Sjekker igjen. Vaka som har flest S i rangen, men det er jo skummelt kort for henne også, det S-et. For Enes kan gå og ta det. Så er det en toer som parer bordet. Har pottkontrollert nå, Vaka da, ligger 3,4 millioner i midten. Vi snakket om dette med å sjekke bak. Og
hadde synt, tror jeg, uansett om enes hadde bydd her. Nå velger enes å sjekke, og da skal baka gå for verdi. Byr 1 million. Og enes må syne. Og ytterligere 3 millioner fra stacken til enes går over til baka. Det har vært enveiskjøring etter at de kom ned heads up. Det er som du var inne på, det er viktig poeng også dette her med heads up, at hun har den NM-titlen i heads up, og da studerte hun litt heads up-spill før hun skulle spille den turneringen. Og det er noe, ja, altså, det er mange måter å få heads up-erfaring på. Ofte er det jo mange som bruker altså mindre enbordsturneringer online til å få litt trening, for spiller man stort nok volum av sit-and-goes, som det heter da, kanskje 6 max sit-and-goes, så får du jo endgame-trening, du får finalebordstrening der og da. Og det er en veldig bra måte å trene på dette her på. Men da må du bli såpass god i sit-and-goes at du faktisk kommer mye heads-up på for å få heads-up-treningen. Ja, det er jo noen egne heads-up-turneringer. Det er jo NM i heads-up som blir spilt nå også her. Der kan man jo få litt trening også. Ja. Selv om man kanskje ikke melder seg på NM da, for å få trening. Det koster jo litt. Ja, det er ganske dyre turneringer. Hva kan med Pocket 5 her? Etter at hun vel fikk skjenk. Da åpner hun. $1.6 million. Enes har konge 7 suit. Han forsvarer. Det virker som at Enes har god kontroll på hendene han skal forsvare med. Hvor lavt ned i antall blinder kommer man før man begynner å gå all in? Ja, det er situasjoner hvor du faktisk kan gjøre det med, ja, skal vi se, ta med denne her først. Ja. Toppar for Enes, skal han få en tilbake da. Han sjekker, Vaka sjekker bak. Han sitter fortsatt med toppar når det kommer en 8 på turn. Sjekker igjen. Han som bruker litt pottkontroll her. Vaka sjekker bak. Nå vet jo Vaka at det kommer en 8 som parebordet på river. Nå vet jo Vaka at Enes mest sannsynlig har noe. Så jeg vet ikke hvor mye hun kommer til å løpe av seg her. Han byr 200 000. 2 millioner. Nå, ikke 2 millioner, ja. Vi er der nå faktisk. Det begynner å bli lenge siden man kunne by 200 000, men se her, her får han betalt av Vaka, tar tilbake litt av det tappte. Hun trodde nå at han bløffet. Det var en ren bløffcatcher med bare overkort i bordet. Lite notat på at han faktisk hadde det der og ventet helt til riven før han bydde. Og her kommer tøflene, troféen. Plaketten som er ny av året som alle norgesmesterne får til odel og eie. Så er det også denne klokka da, levert av Urmaki Kristensen, Bom et Mercier, til en verdi av drøyt 50 000 kroner, eller rundt 50 000, har jeg blitt fortalt. Når du sier at man får den plaketten til Odelai, betyr det at den pokalen vandrer? Den vandrer, den er en vandrepokal. Den får man da navnet sitt skrevet på den, og så går den videre til neste. Ja, får lov til å ha den i et år. Ja. Ja. Så må du huske da, å ta den med til NM neste år. Og der har det vært, jeg vet Frode, faglig arrangøren, har vært litt stresset eller småstresset noen ganger der. Jeg tror også, eller jeg vet vel at det er et trofé som har forsvunnet en gang også, uten at vi skal rippe opp i det og nevne navn og sånt. Vi får håpe han har et i backup, eller passer på å hente det troféet god tid i forveien og tar det med selv. Ja. Som man bør hvis man vil være sikker på at man får med seg noe. Ja, jeg tror han pleier å sende Torstein Iversen rundt på troféjakt sånn i forkant. Iversen har hatt noen kjøreturer der. Det er godt å se smilet hos Enes nå. Blinder opp 350.000, 700.000. Med 700.000 i ante. Ante fortsatt da i heads up. Her er det Enes som åpner til 1,7 millioner med 10-3 suit. Vaka med dame 8 suit syner. Floppen S2-3. Vi vet jo at Enes
åpnet med 10-3, treffer treeren da. Det vet jo ikke Vaka, så han kan representere dette S nå. Og ja, Vaka hadde jo ikke stort her, så han kaster uansett. Ja, du stilte et spørsmål her, akkurat hvor langt ned man kan la seg falle, eller når begynner man å gå, tenker du da å gå direkte all in, eller all in over en åpning? Jeg tenkte egentlig over en åpning, men jeg vil gjerne høre begge deler. Ja, altså, hvis man heter Petter Soliberg eller Tore Arne Fenes, som satt og spilte heads up her for noen dager siden, finale, så svaret på det egentlig, altså, da skal du ned mot 5 ganger storeblind, og egentlig skal du aldri gå direkte all in, du skal limpe inn hver eneste hånd. Men dette altså, det, nå fleiper jeg selvfølgelig. Altså, du kan si huskeregler, hvis man ikke så erfaren, jo gjerne sånn, har du mellom 20 og 25 ganger storeblind, så kan du jamme over. Og noen ganger kan du ha også mer gitte situasjoner, litt sånn avhengig av ting som skjer rundt, men da begynner vi å bli litt, gå litt mer inn på komplisert strategi. Og så jo den en grei huskeregel, hvis man ikke har spilt så mye poker, kommer du ned i 10 ganger storeblind, så, og du litt usikker på hvordan du manøvrerer etter flopp, så det greit egentlig å bare få det på. Men du kan også gjøre det med 20 ganger storeblind. Rett og slett for ikke bli bløffet av etter en flopp, hvis du bare spiller opp og får et syn, og så treffer du ikke, og så ser bedre, og noen går over, og så plutselig må du kaste beste hånd av det. Så det tar litt lengre tid å gå inn på alle finessene, finurlighetene rundt et spiller. Nå har det kommet seg helt til river her, og Vaka har jo en strid når femmeren kommer. Har jo vært best hele veien også, ligger ikke så mye i midten, 2,1 millioner. Og da skal Enes bløffe her. Nå fungerer det ganske dårlig. Vaka trodde jo han bløffet her for bare noen få hender siden, hvor han hadde det. Nå kan vel Vaka egentlig komfortabelt gå over. Ja, klart vi må bekymre seg litt for at han har en høyre strid. Ja, han kan jo ha 7-8. Ja, for eksempel, så hun velger bare å syne. Nå vet hun jo at Enes bløffa. Da vet hun at han kapabel til å gjøre det. Og spør han der, jeg hadde vel ikke fått noe mer hvis jeg hadde høynet. Og da sa han nei. God stemning mellom disse to her også, som da sitter heads up. Med så mye på spill, Norges mestertitelen. Monica Vaka har en fra før, Norgesmester i heads-up. Men det har ikke henne, så vidt jeg vet hvertfall. Nei, du vet hva, jeg har ikke klart å finne tidligere meritter. Det kan være en årsak, kan være med litt navn og flere navn. Men jeg har søkt både på Sigve Tellefsen og Sigve Enes og Sigve Enes Tellefsen og Sigve Tellefsen Enes. I en database på nett som heter Hemmob, hvor man kan søke opp litt resultater. Og fant ikke noe på ham der. Jeg tror ikke Mattis har spurt om dette her tidligere heller, og jeg har dessverre ikke hatt tid til å høre på alle intervjuene som har blitt gjort. Vaka, som flopper best igjen på floppet 9-6-6 med toppparet, parret bord, åpent stridrag for Enes. Vaka har sjekket. Enes, ikke noe ferdig hånd. Tenker at han kanskje kan ta ned den her nå uten å måtte treffe på turn eller river. Byr 1.500.000. Så at han la på sjetongen og den paketten med litt sånn kraft. Så er det jo noen som mener det at hvis man gjør det litt hardt, så betyr det at man ikke har en så sterk hånd. Ja, vi får se om du kan gjenkjenne den tendensen senere også da. Vaka syner. Man skal være litt forsiktig med å tolke alt sånt. Eller sånne ting som det, men det sånn gammelt. Noen ganger så det, ja, stemmer det faktisk. Det noe man kan følge litt med på og se om det stemmer, og så er det ikke sikkert det stemmer i det hele tatt, og så plutselig så kan det hende at du tror det stemmer, og så bruker de det mot deg til å vise noe omvendt. Men jeg elsker å finne, ja. Ja, men nå har det kommet seg til river, så at Enes valgte å ta gratiskortet, som han jo egentlig kjøpte seg ved å by da han fikk synet. Ingen strid for Enes, men nok et overkort til Vaka sitt par, eller Vakas to par da. Sjekker igjen. Enes sitter i posisjon.
Og her bløffer han for andre hånd på rad. 300 000. 3 millioner byr han der. 3 millioner. Jeg er fortsatt på, for to dager siden, da var det sånne bud. 3 millioner. Takk, Heidi. Monica Vaka er best, men har jo da to kort. Altså, NS kan jo ha truffet både Knekten og Esse. Ja, og se her. Skal du kaste beste hånda? Men Esse, ja, heads up er jo alt ikke usannsynlig. Men hvor sannsynlig er det? Her må han veie opp, for han sjekket jo turn da det kom en knekt. Og det kan være at det var et flush-drag på flopp der også, i kløver. I tillegg til at striddraget var mulig. Og se her, finner hun fram det synet, og her blir han tatt igjen. Ja, jeg tror de to kløverne var en bidragende årsak til det synet der. Men ikke noe dårlig forsøk av Enes. Nei, han hadde jo ikke noe annen mulighet til å vinne den potten enn å bløffe. Hvis han sjekker, så er jo, vet han at han har tapt, for Vaka kan jo ikke ha noen hender som er dårligere enn hans 7-8, eller 8 høy da, som han har da. Nei, men igjen, Knekten kan han jo ikke representere, for der sjekket han. Hadde han truffet der, så hadde han mest sannsynlig bydd. Så Fred kan være redd for en 6-er og sjekke en knekt. Men når du da kommer S og Vaka sjekker, ok, han representerer på en måte Knekten i og med at hun ville bydde en 3-er hvis hun hadde 6-er, så ja vel, bare for å være sikker og potkontrollere med Knekten at du ikke er oppe mot en 3-er i 6-ere. Så linja, det er det som er vrient med headset da. Linja, den både rimer og rimer ikke, men så er det da de dragene som var der, som også nok Monica tok med i, når hun satt og tenkte litt over dette her. Og så gikk hun for at det mest sannsynlig var noe sånt nå. Og at han var på et drag som ikke traff og bløffet, og det var jo det som var fasit her. Men det er ikke noe dårlig spilt av Enes den her. Fikk Monica Vaka til å tenke litt. Ble en hånd kastet nå? Altså, at den som er lilleblind eller dealer da, kaster? At det ble gitt skjenk? Ja, for jeg synes at de spiller så mange hender. Altså, det er nesten ingen som blir skjenk. Nei, det kan være at det kommer en skjenk i ny og ned, og i så tilfelle så kan det gå lynraskt også det. Jeg satt og ventet på neste hånd, så jeg er ikke helt sikker. Enes som limper inn, Vaka sier vi skal opp. Har dame 8. Nå presser hun bare på med Enes og ser at han er nede på 18 millioner. Vaka opp på 52. Enes syner med 10-9. Vil ha posisjon etter flopp. Floppen 5, dame 4. Toppar for Vaka. Ikke stort der for Enes. Nå er det Vaka som snakker først. Går tjekk, tjekk. Hun tjekker topparet der, litt tricky. Slipper inn Enes, men det er ikke noe særlig der for Enes. Så kommer det en sekser på turn. Ligger 3 til strid i bordet. Vaka har jo 8-eren, så hun blokker jo på toppen der. Men Enes har bare gitt opp ham. Jeg frykter litt for Enes nå, for det er jo så brutalt headset på seg at hvis motspiller har høyere kortsnitt eller treffprosent på de floppene man ser, så føler man fort at man bare blir kjørt over, og det er jo det Enes føler akkurat nå, og så må han jo eventuelt gire om da. Nå vet jo vi at Monica har hatt brorparten av gangene her, og at Enes egentlig ikke har hatt noe særlig. Og sånn var det jo litt i flere av headset-matchene som viste også. Kristian Kai Steinbo som spilte mot Tornarne Fenes i semifinalen, og der var det Fenes-show. Ikke bare fordi Fenes er fryktelig god og pokerspiller, men fordi rett og slett kortene gikk litt hans vei. Og nå er jo blindenivåene satt ned også til 40 minutter lange, så det går litt fortere. Blindene går opp litt fortere enn det de har gjort tidligere. Det skjedde da de kom ned på treveis. Vaka har 3-6, og velger å syne. Jeg tror hun høynet. Å, hun høynet? Nei, hun synte, du fikk helt rett. Og se her, S-konge for Enes. Og det er, kan det være at vi får en sånn jam? Nei, da, han velger å høyne.
tilbake av kastet. Ja, det kunne gjøre det. Selvfølgelig litt irriterende for ENS, som endelig så ned på en premium, men samtidig ser han Aldes kongen der. Det er ikke sikkert at han hadde gått seirende ut av den duellen hvis de hadde kommet seg til flop, turn og river. Vi snakket litt om hvordan det føles å bli at man ikke helt har kortene med seg, og når man spiller i en vanlig turnering hvor det er mange rundt bordet, så har man jo råd til å vente litt på de gode kortene, men når du spiller heads up så har du ikke det. Da må du involvere deg på en eller annen måte, eller så blir du bare blindet helt ut. Ja. Du må inn da med 1,4 millioner hver gang man er i storeblind ENS, og hvis Vaka klarer å stjele de. Ja, det er ikke så mange ganger hun trenger å gjøre det, før ENS er spist opp med 17 millioner, men det er fortsatt rom for svilt for ENS, så tar det helt med rå. Se her, så limper han inn. 1,4 millioner er jo fordi det er 700 000 i Big Blind og 700 000 i Ante. Vaka velger å sjekke. ENS med andre par nå er best. Vaka sjekker. ENS byr. 800 000. Tror han får si den i hvert fall i en gata av Vaka her, i og med at hun limpet et S. Ja, jeg trodde man ofte skulle race S. Jeg har spilt veldig lite heads-up, så jeg kan omtrent ingenting. Nei, men det er så litt. Vi så jo henne at hun limpet knappen her med en ja, sånn ikke spesielt god hånd. 8-5 var det eller noe sånt nå. Og skal hun limpe disse svake hendene, så må hun også limpe noen av de sterke. Det er sant. Så kommer det nok til å variere litt grann også utover litt avhengig av hvordan. Og videre her får hun se en gratis river, hvor ENS pot kontrollerer litt, har jo bare fem par her også. Vaka sjekker, da kan ENS trygt sjekke bak, eller kanskje han kan, nei, han velger, nei, han velger å by. Sikter seg vel inn på et tre-treff hos Vaka da, eller kanskje han vil ha syn av S-høy, hvis han mistenker det. Det kan det godt tenkes at han får, må jo tenke litt over dette her da. Ja, han klarer å få jo 1 million til ut av Vaka. Sterkt value bet der fra ENS, så han kan jo ikke være sikker på at han er best, så. Får en applaus. Ja, det synes jeg er veldig bra. Og den der føltes som veldig godt. Men bør Vaka der vise Esse for å vise at hun også bare sjekket Esse? Ja, limpe knappen. Ja. Ja, at hun bare synte med Esse. Ja. Ja. Nei, jeg forlår den. Hun limpet ikke knappen der, hun bare synte. Men nei, jeg er jo generelt motstander av å vise kort i det hele tatt. For det eneste du, altså, ja, mange hevder jo at de er veldig gode på sånn psykisk spill, sånn som Sverre Krogstumbe for eksempel er jo veldig tilhenger av sånne ting, men er Sverre en mer intelligent mann enn meg, og han klarer kanskje å balansere akkurat det der og gi bort informasjon. Jeg velger å la være, for plutselig møter jeg noen som er mye flinkere enn meg på akkurat å bruke ting i sånn psykologisk spill, så jeg prøver å gi bort så lite informasjon som mulig. Vaka åpner der med konge 7 off, altså konge 7 i ulik suit. Ja, og ENS kaster. Nei, han syner. Ja. Syner 1 million. 9-2 har jo en suta hånd. Det så ut som sånn kaste, og så er det smuss på bordet, Heidi. Floppen 8-5-10. En rute der for ENS. Går check. Firer på turn. Nå hjelper til ENS. Vaka har gitt fra seg initiativet. Men ENS checker. Vaka har kongehøy, og det har noen ganger showdown i det i heads-up-spill. Hun sjekker bak. Knekt på river. ENS 9 høy, det holder ikke til å vinne den her, og det tror jeg du vet. Men tør han prøve en bløff? Jeg tror Vaka er forberedt på å syne
med Kongehøy hvis han gjør det. Han byr 2 millioner, da får vi se da om jeg får rett i det, sånn som Vaka har spilt hånda. Ja, men hun gjorde jo, i sted så synte hun jo, da var det feil, så ja, men, det er ikke feil, altså hun tappte potten, men... Men det var jo et riktig syn egentlig, med ja. Essøy, og sånn som hun har spilt her nå, så tror jeg hun var forberedt på det. Ikke synt enda, så ikke noe blikksyn, prøver hun å plukke opp et eller annet på ENS da. Kanskje hun satt og studerte ham forrige gang også, og ser om det er noe avvik, da hadde han den beste hånda. Fungerer han på samme måte som sist. Vaka sitter fortsatt og stirrer på ENS også, og syner hun med Kongehøy. Det var det jeg forventet når hun valgte den linja, og denne gangen har hun rett. Og det er litt sånn, if at first you don't succeed, try again. Det må man gjøre, man kan la seg snemme. Nå skal du roe deg helt ned, Erik. Nå danser du på TV. Ja, får de beskjed av Flora her om at det er 40 minutter lange blindnivåer. Jeg trodde de skulle ned på 40 da de var treveis, men da har det tydeligvis blitt justert på også. Synes jeg hørte Bedell i bakgrunnen der rope litt også, eller ja. Heie. Hva han gjorde. Jeg har jo ikke hatt noen middagspause i det hele tatt gjennom dagen i dag. Og det... Det er vel mulig at de har blitt spurt om de ville ha en litt lengre pause for å kunne spise litt, men da har de vel vært godt forberedt. Og skal det sies at her på huset så er det ikke, tar det ikke så lang tid å finne seg noe å spise på. Det er en buffet her som er veldig effektiv når man har dårlig tid å spille poker. Så da har de vel klart seg med disse 15-minutters pausene som har vært gjennom dagen. Ja, hvis pausen i Maine har vært en annen tid enn pausen til de andre større turneringene, så er det bare å gå rett inn på buffeten, hente maten, og så spiser man fort den. Den står klar. Veldig god mat, faktisk. Og til og med gode alternativer for oss som ikke spiser kjøtt. Ja da. Der Vaka bare, eller Vaka limper med dame 2 i begge ruter, og enes da med knekt 10, og ser ut som han høyner der. Ja, straffer limperne litt da. Vaka har en suta hånd. Skulle bare sjekke det. Vil ha posisjon etter flopp. Tøft da, enes viser god forståelse her som... tar initiativ i hvert fall. Så han kan jo se betterfloppen nå. Han representerer hvis det kommer et S eller en konge, og det kommer et S i døra. Ikke stort der for baka. Ja, enes. Disse resultatene jeg ikke har klart å finne, måten han håndterer jetonger på, sier meg at han har spilt mye poker, la oss si det sånn. Så det er nok noen skjulte resultater et eller annet sted, kanskje også i NM-sammenheng. Det er jo en måte man kan se på hvor, når man spiller turnering, hvor mye folk har spilt. Jeg tenker alltid når jeg spiller selv at jeg skal lære sånn her å trikse med jetonger. Sitte hjemme og øve litt på det, fordi det er jeg ganske dårlig på, så hvis jeg begynner å gjøre det litt mens jeg spiller, så kommer det fram at jeg i hvert fall er ganske dårlig på det. Det går an å løpe vær. Jo, men du sitter der i så mange timer, så til slutt så må man liksom drive og fikle med et eller annet. Ja, men da finnes det ikke ting som er laget for å fikles med, hvis man føler man må fikle, nå skal vi... Da må Senes her, som åpner 8-7 suit. Monica forsvarer med 10-9 offsuit.
helt annet spill heads up da enn når man spiller flerveis poker. Kravet til starttender, minsker Monica Vaca som flopper to par her, åpen stridrag for ENS. Det er jo den lave enden av striden, som Kjetil Flauten kaller idiotenden. Man skal spille den litt forsiktig, går det check, check, femmer på turn. Kommer det et bud fra Vaca? En million 500.000 har åpen stridrag. Kan ikke være sikker på om det er godt hvis han treffer en knekt her, Enes. Nå kan han vel også treffe en sekser. Ja, han kan det, men knekten kan han ikke være sikker på er godt. Nei. Kan ikke være helt sikker hvis han treffer en sekser heller, men skjedde jo ikke det. Det kommer en konge i stedet. Vaca snakker først, hun sjekker, er vel i check-syn-modus tror jeg her. Hvis Enes nå bestemmer seg for å bluffe, så tror jeg han løper av seg mer skjetonger. Får vi se da, han ligger jo fire til strid der oppe, så han sier jo til Vaca, jeg har en knekt. Men nå må Vaca tenke tilbake hvordan denne her har blitt spilt. Og er dette troverdig? Det er ikke noe enkelt syn det her, altså det er ikke helt, altså jeg synes senest det er godt spilt å gjøre et forsøk her, når han først får muligheten slik blunnouten har gått. En knekt er til stede her. Se på blunkingen til Monica Vaca, den går fort. Hun blunker ofte, det er sånn Magnus Carlsen gjør når han tenker, også når han spiller sjakk, så det er tydelig tegn på at... Og der finner hun synet, ser det ut som. Eller? Ja, der kommer det. Ja, da du gjør det. Tenk tilbake og igjen viser Enes opp en bløff. Men det der var et dønn er i forsøk. Og det er sånn i heads-up at noen ganger så må man bare, selv om det bordet ser veldig farlig ut, så når man har en så sterk hånd som to par, så må man bare finne synet. Så vi Stian Finkenhagen til venstre i bildet. Vi snakket om, altså om Isabelle Ingebrigtsen, som står ved siden av der igjen. Så har Kjersti Antonsen, vi har Erik der, vi har Olivia til høyre ved siden av Ylva Kim Thorsrud. Så kan vi begynne på andre rekke neste gang vi ser dem. Hvis jeg hadde vært Enes... Ja, hvis jeg hadde vært Enes nå, så hadde jeg ikke turt å bløffe. Fordi Vaca, hun har et eller annet på ham. Ja, og dette er jo... Nå har han jo blitt avkledd flere ganger, og du har helt rett i det du sier der, Heidi, for det er ikke noe god følelse, og man kan fort få seg til å tro at ok, men er jeg helt gjennomsiktig her, men det er nok mer at han har vært litt uheldig med hva Vaca har også, og at hun går tilbake gjennom hånda og kommer frem til at ok, ja, noen ganger har han det, noen ganger har han det ikke, at det går litt på instinkt, og selvfølgelig også kan det være at hun har plukket opp noe. Du sa jo det her for lenge siden at Vaca satt jo og stirret på ham, og det var jo etter at han hadde, eller hun hadde synt ham, og han hadde hatt det, og så kanskje hun så en litt annerledes kroppsspråk neste gang da han ikke hadde det, at hun har plukket opp det, det vi kaller tells i poker. Jeg har en bok hjemme som heter Poker Tells. Den er 30 år gammel. Den er så gammel, den boka. Og de bildene i den boka, de er så festlige. Enes 13 millioner nå, under 20 big blinds. Ja, har 10-5 suit. Det er vel ikke så alt for lenge til blindene går opp heller. Og limper han inn. Vaca med 10-8. Hun sjekker. Ja, det er igjen, det kan nok komme et tidspunkt hvor Vaca begynner å hamle litt mer enn hun har gjort til nå. Jeg tror hun føler at hun har ganske god kontroll enn så lenge. Her flopper Enes et flush-drag.
Haka er sjekket først. Og der byr han 1 million. Ja, jeg tror han har flere limpede S I rangen der også. Nå var det første laget. Haka kaster ganske enkelt. Faller han litt lenger ned nå, kommer seg litt tilbake da, men hvis han kommer, jeg vet ikke, så ned på 15 ganger bigs, så tror jeg kanskje Monica, ja det litt avhengig av hva strategien hennes da. Hvis hun føler at hun kan spille ham ut etter flop, så vil hun nok fortsette å limpe knappen. Men, for det jo den faren når, ja, selv nå, at hver gang hun åpner knappen nå, så kan hun få kontra. Og dette jo noe Enes han kan stille seg om, og så begynne å, hvis han merker at hun åpner knappen for mye, så kan han begynne å jamme over med en større range, et bredere spekter av hender. Rett og slett, for da kan han sette press tilbake. Nå blir det limpet igjen fra baka med 6-4. Enes med 10-5, floppen knekt 3-8. Går det check, check, syver på turn, det hjerter. Enes har hjertet på hånda. Vaka som plukker opp hulldrag til strid, trenger en femmer. Enes checker. Vaka checker bak, og dame på river. Nå må jeg minne meg litt om headsupen mellom Tor Arne Fenes og Petter Soliberg, som Soliberg gikk særlig ut fra. Så skal Vaka by på river, for Enes har ikke vist noe som helst interesse, så hun tar ned den med den dårligste hånda. Venke Ekholm også, med rød veske. Bunny fra Bergen står lengst til høyre. Her var det mye vakre mennesker. Både innvendig og utvendig. Det viktig. De kan jo, altså, vi ser jo dette her forsinket, men disse spillerne, de kan jo vite hva motstanderen har hvis de ser på sendingen, altså, og spoler tilbake, men gjør de det? Eller skjønner, ikke spole tilbake, men sånn der, hva hadde han I den hånda? Og så liksom kan man sjekke sånn, nå har det gått en halvtime, da ser jeg, prøver jeg å finne det I en pause da, for eksempel. Spillerne får ikke lov til å bruke telefonen når de sitter ved bordet, men de kan ha telefonen liggende et stykke unna, og hvis de skal bruke den, så må de gå bort dit og gjøre det. Og det hender at vi har spillere som har informanter, som følger med på streamen, og som noterer ned, altså hender som har blitt spilt, hvor disse spillerne da mest sannsynlig nysgjerrige på om motspillere hadde. Men dette jo likt for alle. Og alle kan jo benytte seg av da, det høres jo skummelt ut med spioner, men det jo sånn, jeg har jo blant annet sett Jon Kyte spille internasjonale streamede turneringer, eller TV-bord, hvor jeg da har hatt, uansett at jeg har tenkt å sitte og se på, hvor Jon har sendt meg melding og spurt hva hadde han I den hånda som motspiller. Og så har jeg bare gått tilbake og tatt et screenshot av det, og så sendt til Jon. Jeg har ikke gitt han noen tips om hvordan han skal spille, for Jon jo mye bedre enn meg. Men bare gitt han informasjon, og dette jo noe alle spillerne rundt bordet har muligheten til å benytte seg av. Og da blir det jo på en måte rettferdig uansett. Så det ikke noe forbudt eller ulovlig på noen som helst måte. Ja, vi ser at NS har åpent straight drag, og Vaka har to overkort, og hun som... Ja, der byr han, NS. Ja, dette en semi-bløff. Vaka sitter der med S-høyhund, skal ingen vei. Han byr 1 million, Vaka syner. Og dobbelt på et bord. Vaka har pott kontrollert, og NS han gir opp. Og da sjekker Vaka bak og vinner. Der vil han ikke prøve seg på en bløff. Nei, han litt uheldig, kan jo representere syveren der, men her tilbake til det du spurte om for lenge siden, eller da vi snakket om dette med pottkontroll, og du først nå ganske nylig hadde skjønt egentlig hva det var. Nei, men det ikke noe... Ikke ta det opp, jeg er litt flau over det. Det ikke noe flaut, men altså, det det der at hun sjekker I stedet for å by uten treff, fordi S-høy har litt showdown value I... Ja, ikke bare headset, men ofte har S-høy showdown value. Hvis man pottkontrollerer, så kan man komfortabelt syne et bud I bunn, altså på river, og ta motstander I en bløff. Og det gjelder jo ikke bare med S-høy, det gjelder jo egentlig med, ja,
andre par, til og med toppar kan du kontrollere, sånn at hvis du er oppe mot en aggressiv motspiller, så kan ikke den motspilleren sette nok press på deg. Sånn kan du selvfølgelig gå all in og sette makspress, men det er jo risikabelt for en som bløffer, så de prøver seg jo gjerne på litt mindre bløffer. Og som regel byr det ikke mer enn maksimalt det som ligger i potten. Og det er den enkle forklaringen på å pottkontrollere, altså sjekke med en hånd som du antar kanskje er best, for ikke bli bløffet bort på senere gater. Veldig lurt å få det inn i sitt spill hvis man spiller poker. Det er i hvert fall jeg har spart veldig mange sesonger på da jeg endelig skjønte det da, hvordan pottkontrollere. Så neste hjemmelag, så det du sier er neste hjemmelag, så kan ikke jeg bløffe deg like mye som jeg har gjort til nå? Fordi du kommer til å pottkontrollere mer? Jeg skal i hvert fall være flinkere til å pottekontrollere. Men jeg skal i hvert fall ikke havne i de der enorme pottene hvor jeg er ikke så sterk. Vaka med knekt syv suit sitter på knappen. Se, nå er det ikke noe lipping. Nå åpner hun. 1,5 millioner. Og ene ser ned på et S, går all in over. Her fikk du svar på det du spurte om i sted. Hvor langt ned må han før han begynner å gå all in over en åpning? Og for ene sin del, så var han vel der nå, da. Og det er en risiko ved å gjøre dette her, for plutselig løper du jo inn i noe som har det dominert. Men så er det også det, du sitter jo med et SL på hånda, gjør det mindre sannsynlig at motspiller gjør det. Men noen ganger så får man jo ordentlig smekk. Så det er risikoanalyse, det er kalkulert dette her. Man må ta noen sjanser, man kan ikke sitte og spesielt ikke nå som han har blitt overkjørt litt grann av Vaka så langt i denne heads-upen. Da må han omspille og kanskje begynne å ikke la henne kjøre over. Og dette er jo en måte å gjøre det på, det er jo å oppbevare angsten, altså spille utenfor hennes komfortzone, for hun har ikke lyst til å syne med litt sånn småspekulative hender. Da er det ene som limper S9, Vaka har 9-4. Hun sjekker i store blind. Og der en nier her. Her kan ene stå tilbake litt av det tapte, tror jeg, for han har en bedre kicker enn Vaka. Det er et overkort til begges par også i bordet. Med den dama så er det en sekser. Vaka. Hun byr ut i front. 700 000, det er minimum. NS nøyer seg med å syne. Femmer på turn. Skal vi se om Vaka bremser. En firer, ikke en femmer. Sånn som hun skulle inn, ja. Måtte inn og sjekke. Ja, det er fort gjort å glemme, særlig når man spiller heads-up, når man spiller så mange hender som man vanligvis ikke spiller, så er det litt fort gjort å glemme hva andre kortet var. Mm. Ikke dermed sagt at det var det som skjedde her, men det hadde ikke overrasket meg. For å se om hun oppdaget noen, eller fikk noen muligheter da, med det kortet. Så går det check-check, konge på river. Vaka snakker først igjen. Enes sjekket bak her. Er vel i check-syn-modus, tror jeg. Nei, unnskyld, er vel i syn-modus, for han sjekket tilbake, så han snakker jo sist her, men jeg tror det ender opp med bare et syn her. Jeg tror ikke han tør å gå over. Det er jo to overkort til hans par. Han spurte vel, der har du kongen, var det det han sa? Ja, han har pottkontrollert fint her, og her er det han som, hun byr jo bare 700 000. Så kast finnes ikke for enes her nå. Ja, du tror ikke det? Nei. Men hvorfor bruker han så lang tid da? Ja, vurderer kanskje om han skal gå over da. Se om han kan, er det noe han kan få verdi av. Kast finnes ikke over hodet. Og han gjør heller ikke det. Han syner 700 000. Tar ned den. For her pottkontrollerte han jo på en måte litt grann sjekket tilbake når han hadde muligheten til å bli på turn, var det vel? Da uansett, 700 000 er min bet. Han frykter jo at Vaka byr for verdi, i og med at hun byr minimum, og at hun da kanskje har en dame eller en konge. Har ikke noe lyst til å legge på den, men igjen, som vi ser, noen ganger så har de samme kort også, da har jo han beste hånd. Så bare det at det er så mye i midten, som gjør at han er nødt til å syne de 750 000.
Litt dansing i bakgrunnen her. Elisabeth Norskog, ja, som du vet at dette var evig Norskog. Jeg tror ikke hun er flau over det der. Nei. Maka med 10-7 se ut. Ser ut som det skal... Nei, hun limper. Jeg tror hun tok ned card protectoren for å ta en brikke, men gjorde ikke det. Enes checker 10-3. Også her spiller de jo forholdsvis ærlig. Ja da. Det er ikke, altså, igjen, så fremt du anser deg selv for, som enten likeverdig eller bedre enn motspiller, så er det ikke din interesse å få pottene så store som mulig. Du skal pottkontrollere for å kunne måtte ta det litt etter litt. Og her byr hun flopp og får kast. Til jubel fra heiegjengen som står her. Selve Martin Iversen også, som står bak der. Din gamle makker her, ja. I kommentatorboksen. Jeg prøver jo fortsatt å få Martin til å gjøre comeback. Men enn så lenge så er han godt fornøyd med å komme ned hit i noen dager og ikke sitte en hel lang uke i kommentatorboksen. Har du tatt han med inn i boksen da? Nei, men han har stående invitasjon. Men jeg vet ikke helt. Altså, han later som han fortsatt liker meg, men jeg begynner å lure på om det er et eller annet der, altså. Han smiler og gir meg en klem, men han ringer meg aldri lenger. Uff. Men han har jo fått barn, og det tar jo mye tid. Ja, og så, ja. Det er forståelig også for Martin, i likhet med meg. Vi har jo begge poker som hobby, og er jo veldig glad i å spille poker. Jeg tror Martin hadde lyst til å, når han først hadde muligheten til å dra noen dager, at han hadde lyst til å slappe av litt grann i stedet for å jobbe, og det er full forståelse for. Absolutt. Men hvis du vil ha han med tilbake på ordentlig, så tror jeg det er lurt at du tar han med inn her i boksen, setter han ned i stolen og bare være sånn, kan du ikke komme og bare henge litt, og så kommer han til å tenke, å, vet du hva, jeg savner egentlig litt å sitte der. Kjenner jo Iversen, og da er så Martin sånn, å, men der er det jo mikrofon, ja. Og jeg kan snakke, jeg kan være morsom, mennesker kan le av meg. Å, ja, kanskje en god idé, Heidi Rønner. Du må ikke bare spørre, du må ta han med inn, altså, for han husker han det. Her har de kommet etter flop. Ja, de har det. Ganske like hender hos disse to da. Går check på knekt 4S. Kommer det en konge som gir begge hulldrag til strid. Enes skal gjøre et lite forsøk. Blir 1 million. Vaka med dette hulldraget kan potensielt... Nei, hun velger å kaste. Og da reiser de seg. Og det betyr at Vaka reiser seg. Det er ikke sikkert at det er en pause. Sigve Tellefsen, Enes og Monica Vaka, de to gjenværende spillere i turneringen som startet for 5 dager siden. Et felt på 750 spillere. Nå sitter de der heads up mot hverandre. Enes da med 13 millioner, og det er 16 ganger storeblind nå etter at blindene har gått opp. Vi spiller 400 000, 800 000 med 800 000 i ante. Og Monica Vaka da har en kjempeledelse her. 77 ganger storeblind, men det kan snu så fort, for hvis Enes får en dobling nå, så er han plutselig opp på 32. Og hvis han igjen får en dobling, så er det jo han som har en gigantledelse. Heidi Rønneid, fortsatt med meg i kommentatorboksen. Dette er jo så spennende, og akkurat nå har det vært litt enveiskjøring Vaka, siden de kom seg ned til heads-up, men Enes fått en liten pause. Altså, kan potensielt ha tenkt litt på hva skal jeg gjøre annerledes nå, når vi kommer tilbake. Kanskje fått noen innspill fra noen venner i salen, men her ser vi de har kommet seg til tørn faktisk her, og Enes har åpent stridedrag. Det har Monica Vaka også, men hun har i den der idiotenden til flåten, ligger det jo 3 kløbber der, og Vaka er den eneste som har kløbbet på hånda. Hun har best hånd akkurat nå med kongehøy. Her kan det potensielt... Kommer litt skjetonger i midten hvis det rette, ja, hvis vi kommer oss til river, for hun byr 2 millioner. Nesten full pott. Enes sitter der med dette åpne stridedraget. Må jo frykte at han kan være bak allerede da, at hun har en ferdig flush, og han kaster det åpne stridedraget.
avslutte med å si imponert over Monica Vaca, som har vært, altså, hatt mest skjetonger hele dagen i dag. Ofte så ser man jo at de som kommer inn til den første dagen med flest skjetonger ikke alltid klarer å holde, ofte, ja, ikke alltid i hvert fall klarer å holde på det, men også veldig imponerende av Enes, som hadde så liten stack. Han hadde ganske få skjetonger igjen, men han likevel klart å og få opp en stack og spille seg opp på minst andre plass. Jeg hadde jo ikke noe rom for spill, Enes, for det var jo to andre som var short. Det var Tobias Leknes han måtte bekymre seg for, og før det så var det jo også Patrick Patanakarun. Så han har liksom sittet, måttet vente på grunn av at det har vært andre mindre stacker, og så ble han litt grann spist opp, slo tilbake, som du sier, og var, vet jeg, han må korrigere deg på et tidspunkt. En hånd, så var han chipleader i turneringen. Da hadde ja, Monica, det var etter at han doblet seg mot Bedell, og så vant han neste hånd, og da hadde han litt mer enn Vaca. Men det var den ene hånda før Vaca vant neste, og etter det så har hun vært der igjen. Og her ser vi da, for nye seere, 65.700 euro, er de begge sikret, og det er rundt regnet 755.000 norske kroner. Vinneren får da med seg 107.900 euro, som er 1.240.000. Og 40 euro, altså over 400, godt over 400.000 i premiehopp der, det er jo, det er ganske mye penger. Ja, har jo hatt million gevinster tidligere i poker, Vaca. Enes har ikke det. Her ser de floppen 4, dame 6. Det er toppar for Vaca. Det er ingenting der for Enes. Er nede på 12 millioner bak her. Vaca byr 1 million, og Enes kaster. Han får jo ikke gjort noe annet. Nå er han nede på... Ja, det er... Det er litt brutalt dette her. For hvis han ikke får noe å jobbe med, så må jo han til slutt bare finne en hånd å gå med, eller finne en situasjon. For nå hamrer Vaca. Nå har dette snakket litt om her ja, ganske tidlig i heads-upen. Altså, du spurte hvor langt ned må Enes. Og da nevnte jeg vel også det litt senere, at Vaca kom til å begynne å hamre på et eller annet tidspunkt. Hvis han kom seg så langt ned at hun følte hun kunne gjøre det, nå har hun dame 9 på knappen. Må jo frykte også nå, Vaca, at Enes hamrer tilbake før eller senere. Hun er nok klar over det. Kommer nok til å limpe knappen hver gang. Og her gjør Enes det med 8-7 suit. Går all in. Han gjør det, og Vaca har ikke kastet riktig gjennom. Men det er fine tendenser hos Enes. Det er klart det er risikabelt. Men han må, som sagt, gjøre et eller annet. Han kan ikke sitte og vente på premium med hender her. Da har han plutselig ingen skjetonger igjen, og da må jo i hvert fall Vaca syne når han går all in, hvis han har veldig liten stack. Millioner totalt. Monica har bedt om count her. Hun vil vite hvor mye. Er det sånn at hun vurderer å syne her? Vi vet at hun er foran. Det er 11 millioner. Med bitte litt grann til. Tar en titt på kortene. Lurer på om hun, hun ser også på henne. Hun har jo synt noen hender før i dag hvor hun har... Ja, der kaster det. Ja, kommer jeg kaste. Her er 14 bigs da. Pusher til Enes og... Var villig til å ta den sjansen med 8-7 suit. Liker egentlig tendensen, for Vaca limper jo knappen her, og noen ganger gjør hun det med en hånd som hun kommer til å syne Enes med. Men kan det ikke sitte passivt og la seg selv bli spist opp i Enes? Nei, hun har jo vist at hun bare syner med et S også, som er en hånd som hun kan syne en all in med. Ja da. Og igjen, hvis han får et syn, så er han mest sannsynlig 40% i den hånda med 8-7 suit der. Så fremt han ikke er oppe mot et overpar. S2 suit for Enes nå. Han åpner til 1,6 millioner. Pocket 10 for Monica Vaca. Her tror jeg faktisk kanskje det kan komme på. For Vaca setter Enes all in.
Og ene svar er Søy, og han syner! Han syner, er dominert! Men Enes har et S. Han trenger å treffe, det trenger ikke Vaka. Det kan selvfølgelig komme muligheter underveis her. Og se på Monica Vaka. Hun vet hvor godt foran hun er, men ser Enes har 32% vinnersjanse. Da letter de litt på stemningen da. Ta hverandre i hånda. Ja, det må være veldig nervepirrende å stå der og måtte vente på floppen som straks kommer. Og her... Dame 9-8. Ingen hjelp til Enes. Det er svart flopp. Ja, Enes. Knekt eller 10, så får han jo av. Nå er det ikke ringen. Rønne stridmuligheter. Han må ha et S på river. Ace on the river er et kjent pokeruttrykk, og det er det Enes trenger nå. Her kommer det. Får vi en avgjørelse? Ja, det gjør vi! Det er en knekt! Og Monica Eilertsen Vaka er norgesmester. Gratulerer selvfølgelig til Sigve Tellefsen Enes, som får med seg 755 000 norske kroner for seieren. Men Monica Vaka er norgesmester, den første kvinnelige main event-vinneren i historien. Og den NM-historien er lang. Oi, oi, oi. Ja, nå har du mye lyd her, Mattis. Nå skal du kjempe godt.